På den nye kostplanen som jeg har fått fra sykehuset, så skal jeg spise brød som har enten 3 eller 4 rom på den oversiktgreia her. Så nå prøver vi det brødet her fra Bunnpris. Det er naturlig sunt mors. Og så er det da på en måte tatt og så merket av her hva det inneholder. Vi har helt glemt at vi skulle kjøpe sånn her så vi kan lage speltbrød, men vi får ikke gjort det før vi har om uansett. Men vi prøver i hvert fall det nå. Det ser... Sånn, ja. I hvor det går. Det ser sånn ut. Det ser faktisk veldig godt ut. En annen ting. På Rema så får du 2 pakker med skinke til 29 kroner. Nå husker jeg ikke hvor mye en sånn first price pakke med skinke koster, og hvor mye du får i den. Men det kan jo være at du får i hvert fall like mye i de her hvis du handler på Rema for eksempel. Så vi, eller Guru har kjøpt den, vi har kjøpt first price ost. Vi kommer tilbake fra Bergen med mye lærdom. For å si det sånn, så tusen takk, Rim. Frokosten min ble... En skive med stek og en skive med gulost. Jeg synes det skiltet her er så utrolig morsomt. Vi er da på Manglerud selvfølgelig, og så da er det Manglerud utålmodighet. Manglerud utålmodighet i køen. Svinga her da vel. Jeg synes den er moro, jeg også. Vi står nå i kø ved Brynstunnelen. Køen begynte absolutt ikke så tidlig som jeg trodde han kom til å gjøre. Noe som overrasker meg egentlig litt. Han begynte jo på Manglerud, det er ikke dårlig. Nei, jeg trodde liksom kanskje vi kom til å bli stående i kø fra langt nede der, men det gjorde vi ikke. Så det er vel andre veien, det er kanskje mer i kø. Men så vi er faktisk ikke sent ute riktig enda. Holdt opp, så ikke det er sent ute da, men... Men pappa er ferdig på jobb 16:30, så vi har ikke så... Vi er 20 minutter på vårt da. Ja, altså mest sannsynligvis så kommer det til å ta litt lengre tid enn det, men vi blir ikke da så senere som jeg trodde vi kom til. Vi og Guru var liksom sånn, vi bedrar hjemmefra 15:45, og vi dro 16:50. Ja. Så det var liksom 5 minutter senere, det er imponerende, synes jeg. Det er ikke dårlig når det gjelder oss. Nei da! Det er sånn, så det er egentlig veldig bra når det gjelder oss, for å være helt ærlig. Så, jadda, jadda. Men jeg skjønner ikke. Nei. Anywho! Hva skjønner du ikke? Nei, jeg skjønner ikke det skiltet. Sprengningsarbeid klokken 10-12 og 19-21. Kortere stopp inntil 15 min. Men det betyr da helt stopp, liksom. Jeg vet ikke om det skiltet gjelder tunnelen, for at jeg tror det gjelder liksom hvis du tar det her nede, så er det jo masse veiarbeid der også. Ja. Det er veiarbeid overalt, det er kjekt. Men for alt jeg vet så kan det godt være i tunnelen, det... Hva har skjedd her? Vet jeg ingenting om hvordan? Ja, det er sikkert en som har kjørt på noen dag, du. Tenker jeg. Mest sannsynligvis. Det er moro. Det er alltid gøy. Så ikke ut som du har noen store skader. Det blir jo helt klart en tur tilbake, for å si det sånn. Den ene kappen her irriterer livet meg. Du ser skikkelig fin her, Lille. Har vi nettopp vært på en av de beste konsertene jeg noen gang har vært på? Ja! Det var... wow! Så utrolig kult! Altså, for det første, jeg har ikke hørt mye av musikken til Astrid S, men hun også var jo jævlig flink, egentlig. Hun var veldig bra. Men Troy var... Altså... Måten han fenget publikum på, da, var bare helt utrolig. Han er så flink til å synge. Liksom, jeg digger dansestilen hans, det er liksom armer og bein overalt. Det er litt sånn noodles. Men han får, altså, nei, han er så utrolig flink med publikummet sitt, egentlig. Ja. Så, wow. Veldig, veldig bra. Jeg er kjempefornøyd. Jeg tror kanskje jeg hadde hørt
Jeg kunne en, jeg kunne Youth. Herregud, nå stod det helt stille hva han het. Den kan jeg. Det er favorittsangen min av alle sangene hans. Til og med noen som jeg har hørt dem. Den, hva heter den pill-sangen? Happy Little Pill. Ja, Happy Little Pill hadde jeg også hørt. Og så tror jeg det er to sanger til som jeg hadde hørt. Resten hørte jeg for første gang i dag. Men en ting er sikkert, jeg skal hjem og høre mer på musikken til Troye Sivan i hvert fall. Fordi at sangene hans er så utrolig fine. Han sang en sang som han på en måte introduserte med at han hadde skrevet den om liksom det øyeblikket der han faktisk innså at ja, at han var homofil og at han følte det annerledes. Og liksom, oi, hva kommer det her til å bety for meg, og med det med barn og gifte seg og sånne ting. Og når han sang den sangen, så ble jeg faktisk så rørt at jeg begynte å gråte. For den var utrolig fin. Den sangen han sang rett før Youth også, var utrolig fin. Hva driver den bilen med? Den bilen rygger. Ja, men det er kjekt. Oppover der. Jeg vet ikke om det er direkte lov. Nei. Det er en annen ting. Det tror ikke jeg. Du skjønner, han bommet på innkjøringen, han skulle inn her. ja, den sangen han sang, heter den sangen Lost Boy eller Want to be Found eller et eller annet, for det var jo det han drev og sang, at han var en lost boy who wants to be found. Ja. Så den som jeg finner, for den var utrolig fin. Og så er vi tilbake hjemme. Trøtt i trynet, er jeg. Så nå skal jeg redigere. Jeg har allerede skiftet meg til. Skifta meg til push. Hva skal jeg si? Jo, Pia skal skrive bloggleggen til morgen. I morgen, eller i dag for dere, så kommer det Jelly Bean, nei, Bean Boozled, ja. Med Thea og Grim, som Pia har spilt. Den er morsom. Og så skal jeg redigere vloggen. Vi har bare lyst til å si det at det er så hyggelig, altså det er så stort for oss, og så hyggelig, og kjempekoselig når folk kommer bort til oss som ser på videoene og hilser på oss og vil ta bilder og sånn. Vi traff to i dag også, Gisle og Simen. De kom bort hver for seg på konserten i dag, og det er så koselig. Og nå, vi har spurt dem om vi fikk lov til å legge med bildet i vloggen, og vi har fått svar fra Simen, så Simens bilde legger vi inn. Gisle har vi ikke fått svaret enda, og vi har ikke lyst til å gjøre det uten å få, på en måte, lov av han da, til å legge inn bildet. Mm-hmm. Men hvis vi får svarene, så legger vi det inn i vloggen i morgen i hvert fall. Ja. For vi har lyst til å ha det med, vi har lyst til å vise det til dere også. Ja. Så, ja, konserten var, som Pia sa, kjempebra. Mm-hmm. Så vi kommer til å leve lenge på den, for å si det sånn. Yes. Jeg la ut en del på My Story, så... Ja. Det er jo der noen timer til, så hvis dere har lyst til å se, så kan dere se det der, men det kom jo dårlig fram, holdt jeg på å si, på My Story. Vi satt ganske langt opp da, for vi satt på galleriet. Men altså, jeg synes faktisk det at jeg så veldig bra, men lydkvalitet og sånn blir kanskje ikke det beste på Snapchat, for det var utrolig bra, altså. Ja, det var det. We like! Ja, så terningkast 5 av 6. Ja. Hvis ikke 6 av 6. Nei, 5 av 6, men jeg synes det ble litt for mye røykemaskin, for at innimellom så, altså, jeg skjønte poenget med det når han kom ut på scenen første gangen, for det var litt sånn her effekt og sånn, men han brukte en del røykemaskin underveis, og det synes jeg var litt synd, for det ødela litt, men alt det sånn som lys og sånn. Okay. Han fortsetter å filme. Ja. Det var bare batterialvarsel. Men sånn som lyseffekten, han hadde det veldig, veldig mørkt innimellom. Men det var egentlig bare kult, for da kom det veldig lys innimellom. Ja. Men den røykemaskinen, den kunne spart litt på innimellom. Men bortsett fra det, så synes jeg det var fantastisk bra. Da. Ja, det var det. Så nå skal vi gå og legge oss og drømme om konserter og lysmaskiner og røykemaskiner og sånn. I morgen så er det tilbake på jobb med meg. Ja, det her var siste feriedagen min. Og jeg reiser på hyttetur og skal være borte frem til søndag. Jeg har lovt Pia at jeg skal prøve å vlogge innimellom. Ja. Jeg skal jo på hyttetur sammen med det, så han kommer jo ikke til syns. Men jeg skal da klare å få til å vlogge et eller annet fra turen. Ja, jeg synes liksom du kan vise ansiktet ditt i vloggen hvertfall en gang per dag. Ja da, og det skal jeg få til. Så da sier vi bare tusen takk for i dag, folkens. Takk for at dere så på. Takk for at dere kommer bort når dere kjenner oss igjen. Og det er veldig koselig. Hvorfor filmer du bare hodene våre? Her er det noen. Nei, ok. Mm-hmm.
Yes. Hva er det med sangen? Nei, men det ser jo for rart ut, men okay. Det spiller ikke noen gang. Greit, natta! Natta!